Hallo. Okay. Ja. Så gå öll sommel. Og kanskje selja tid öll som får prekk ved det. Familie, gestor og starfolk. Ser deg velkommen, hjertelig velkommen til Prekkfantan 2025 her av Fråskaparsetsen. Prekkfantanen jo en hatierdaver, og det er alltid ikke man kan være i om da man ser alt tikkene som sitter her. Det nu ferdig fakta tikkene som får prekk, og vi ferdig fakta bei tikkene som får akkurat her finne prekk, men eisen teg som har finne prekk i jøkken året. Og vi får begynne vi en røve herfra Fråskaparsetsen, nemlig Kalpanna Vitja Baratan, som dekan av noms, visendadaltene. Hun får bære fram en røve. Martin, rector Fråskaparsetsen, colleagues, staff members, and most importantly, graduating students, your family, friends, and well-wishers of Fråskaparsetsen. My speech is obviously today to the graduating students who are sitting here looking elegant and ready to take the world by storm. Gå dit, vi får pregg i det. Hetta en hatuja løta, ein dæver at fagna tui som tid hava mekna hese arene. Hetta eisne ein løta hetta stekka a og hulaja. Hetta ein sysløta, ein vonrik løta. Tid av arbeid harst fram og imot hese store deie, og vi teira tikkum for i alltida som tid hava Afrika og i lesnaje og i samfellanum. Som T.S. Eliot minner okon a, what we call the beginning is often the end. And to make an end is to make a beginning. At taka preg et stårsti i Luveno. Det spennende, men det ber eisne ovisse visser. Leien for i framman fullt av møvleikon og avbjøringon. Og ongen kan genga tikkara lei og tantit. Kanskje for ikke et genga som atla. Det eisne pastor av ferene. Være åpen for i nukkje røyndom. Tatt jo i måte tog som ditt møte av strasleine. Og mest av øtlom, være djørv. Ditt standa av gatene inn i framtøyene. Vi ene bein og i kjenda, og hino og i okjenda. Heimeren for det som tårer at færast jord til kjenda og møte til okjenda. Tid vi har låtje preg har finnet store gavene, nemlig Anna utvikling. Men vi hese gave kommer arbeid, har titt sammen vi øre, for at menna den gode fellesskapen, vi at bruka vitan og at djeva fra tekkom. Vi lever i en heime her alt honger sammen. Her ein gjer kan hava aviskan av så mengt. Luite a at førleikaner at Jeramon tikara. Tid som idea få a preg lærernar
og i morgen. Framtiden ikke lengt borster. Hun begynner her og nå. Hun ikke skriva inn, og tid for at være vid til at skriva henne. Føringer og avbøinger for at være pastor av livet nå. Men minst dette. Styrke ikke at nakran tog dette, men at reise seg atter hver eneste fer. Takk vi tikkum alltid og tid har lært her. Ikke bare boklige vitannene, men eisne avholdene, vinna løgene og forleikan at mennast. Alt hese kommer at hjelpe tikkum av løsleiene, og jeg lykker for i framman. Lät det som de gjør være en motor og skapar gode brøytingar. Leite ikke bare etter framgång, men eisne etter tutningen at være nækka for i ånder, at strujas for i rattvise, samkjensle og jevnrattendom. Føreska samfunnet hever bruk for i tikkara orske, tikkara huskotum og tikkara lasle. Gåe tid som struja ut i heimen, minnes til at tid mynda framtøyina. Ikke bare for i tikkum, sjølve og tikkara medmenneske, men eisne for i kommande atarløy. Rite hese år tja sjemes hini og hjerte tikkara. Believe that a further shore is reachable from here. Gentje inn i framtøyina vi dirve, samhua, og vi eine vån at ein bedre heimer møvliger. Hjertelig til dere, og alle beste. Takk. Takk for kalpana. Og nå for ombud for lesende, Helena Katrine Johannessen, som just vår lærere, at bære fram røve. Og jeg vant ikke på det, for jeg var sånn nerver. Og jo. Gå til ødel. Nå fyrir vi andre lesende, hjertelig lukk opp i utviklingsene. Det mer en stor heier, at han finner møveleikene, at han har røve, og at ombo til lesende i det. Løtet som heser helt særlig. Først, til vi tar steg og utbygging, og få preg for det. Men hentan løtan avmynder nekmar enn just det. Hon avmynder eisene alt det som har bygd opp til dagen i dag, alt det her arbeidet som skode til følgene som vi har kommet til å kjenne og eiseskapssamband vi, og personlige mennesker som fremfram. Tøy vil jeg minne åkken ødel som får prek vi det av at løyve heser løtene at vi er store. Og der flere delter og utviklinger ombøyer, fra bachelor til PhD, og fra løgføringen til nomsføringer. Vi er tyvärr ikke sloppen at oppleve et felagscampus, men vi er spjøtt rundt om imes matrikkel i havnene. Til vi at sitte sammen i det kan kjennes oppsett, ta sånn ikke okjent andligt To vi den vøkermynd av samfunnet okra ut av den imeske isjonen som vi ombår her i dag. Eisen vi den øymynd av hvordan lengt okra universitet kommet, nå til i år 3 år siden at fråskaper sitter førja ble sett av stånd. Annet enn at vi sitter sammen her i dag, så har vi et annet til felags. Vi valgte å lese i førja. Det lagt å finnes at å tenke setje omframt andre ting for givet. At så ikke alt det gode ærestene, som ikke i førjon, eisen lagt. Året til at græset alltid grønnere hinne med igjen, sikkert skaldende i hese førjene. Jeg oppvaksen i Skottlandet, men flyttet til førja i 2009. Og har opplevd 2 imes samfunnet og 2 imes skartjøver. Mine floksfeller og lærere og hørs med vi mennesker i Skottlandet gjør vi det på en måte, nok så ofte at de sørste for ærene. Men man kan si at en seier
som vil leva hinne med en upplever gräset örvise en säger som alltid har ätit av tog samma gräsen. Så gärna i flotte har vi lärt nekv av føringen og føriske samfunnet. En kjensla av takksomme fyller med i det, og for mer i løten i det, eisen en uimend av ødelen til lærdomme i å finne asetronen og i føringen som heilt. Tog vil jeg vise at tre ting jeg har lært mine lester til her i føringen, og jeg, og vånende tid ånder, kunne takke vidtikken til den neste kapitlen i livet. Først, alt vi njøter og eier i det, jo omframt gode og hver forsvedrene takka. Der har tid til djørvstid til fremme for okra tjå ved å bruke sine førlegger. 3 ørende i iskjensene bor to til alle tjåer, tja Johannes Petersson sier, om det nødger aldri loja, halt av somolai var starv. At vi ikke leta soja, dona løse til hin arv. Som vi ervd og fedron av, ta skal lyfte som tog av at han alder for en trytja. Nu det så akkurat oppgave at bære han arv i vidt her finnes. Her ligger imensk for fremman til hver en einstakken. Vi ikke bare imensk i utbyggving, men eisen i akkurat personlige forleggen og vidan. Jeg tog seg her fyrir vi ein, og i arbeid som rådgiver for nekvar utländska fyrirtøk. Han fortalte meg hvordan vel domter føringer av utländska arbeidsmarknaden. Vi tar sånne kvar bjøa, og eier at det er bedre at bjøa kom fram. Om vi som får preg i det, har vi drivet til å bjøa okra vidan og førlegger fram til fremme for okra tjå, så kunne vi bytja vågjere at han arv, og vi forsvedre okra gå okra. Nast skulle vi eisen tåra at sikta høgt. Nu er håndbøsteren vår en stor klisjé at nevne urøvun, men at når en sier som i gjørskvalgte kan det ikke lade være. At en løyde tjå som okra nu har vunnet seg middelen 4 til 5 stå i heimen og i en endesfelle burde ikke bor til. Men dette viser at vi kunne som tjå og som einstaklingar sikta høgt, hos vi bare er knapt 5.000 folk. Omframt okra røske håndbollspillere er nekvdømer i førjon at vi klarer nekvmar enn vi røynt og vero burde. Vi har 1 mål, 1 universitet, 1 flåfella og så nekvanna. Ta vi hugsa om at vi er en forholdsvis little tjå. Hva er sannlykjende for at ein tjå eier alt dette og nekvmar? Da burde jeg vite, ettersom jeg har finnet SD og i sannlykjende, men jeg lærte enda spørningen være torskan. Vi skulle tåre at drømme og så gjerne gjøre arbeidet som krevst at møte hos som drømmer. For da vi ikke skulle opp i protokol og skrive oppgaver, skulle vi ikke halte opp at mennast og arbeide hardt for å røkke nødjon og framsøkne malen. Om forsvedre okra ikke hadde tåra at haft store drømmer og atlaner, og så gjerne arbeid hardt for at nått hesson, hadde vi så haft et mål, universitet og flåfella. For det at sannlykjende er løytil, vil det ikke si at det ikke kan hende. Føringar prekva det atter og atter. Hogstik om hva annet kunne være nevnt om halvtrus år, om vi hadde sikta høgt, og i okra framtid er ikke slagen. Hver førjer leta vi ta til okra etterkommer. Til sørst skulle vi velge å sørge til gåa. Nu vet jeg ikke hvordan ditt ånder har gjørst, men av nomsvisendeltene har vi skulle gjørst negg for ettermiddager av utbyggvingsene. Vi har reflekteret i hvilke farene kommer i med tanker fram, begge positive og negative. Det som man var mest ånøyde ved, og så også man domte vel. Lærere som fengt var av hånd og var akkurat til søgn, og lærere som man ikke var så glad for. Her er sjåvante tøyer til å sette år av hva det skal betrast. Men for okker ekne skilt og for ånder får vi godt av at velge til gåa og takke det vi okker. Og ta vi vita hvordan sikna vi i mån til negv under land, tydninger mykje at vi ikke takker alt for givet. Da jeg skulle undervåre lesna, så har jeg 2 møvlegger at lese av universitetet i Skottland eller affære av lærerskole i Førjon. Jeg valgte det sattene. Men hva gav det vel mer fram om hit? Her i Førjon er flokken smarre, og du kommer til hver en øre mer vi, enn du gjør en stor universitet. Du skaper relasjoner og lærer hvem annen å kjenne, og det samme vi lærer nå.
Et annet vi øvelse i førjen at av utländska universiteten öll mest som jangom. Men her et størst spenner i aldersbalk. Hette gjør eisende undervisningen mer, til det flere vil rettelig inn som løsrønt. Og gjør et fjellbrøtt utkast til undervisningene, og til ikke først stand. Og i førjen kunne ødelese, og han sa kjen, alder eller futslige støve, vi slipper alle saker eknomale, og tog vi til å fremja fagmal og akademi i førjen, men vi leser. Og jeg vant til alt kunne hugge som minst en lærere, som har vært vidt til å hugge kvalitet av sine livsleg. Jeg vet at i munnen førjen har vi oversikten vi flere. Lagt at øse opp med den andre sosiale middelen og bare søke til derpra, og tog må vi tilvide om at det en avvisamon er det vi sjølve som skaper verleikene, bare ikke åkken sjølven og ikke øren. Til åkker homen smitter, og år ikke bare år. Vi slipper at velge om vi takker det gode vi, som et åretak sier, vi eter avvoksten av tog som kommer munnen okker. Lade oss om vi tog i hoa, takker det gode for utbyggvingsene, for folkene vi har møtt, og lærdommen vi har finnet. Nå har jeg rønt at vi av føriske græsen de seneste årene, så kan jeg stedfeste at føriske græset ikke som henne. Og det ikke noe man skal være kjedder av, tvers og imot. Vi tar negv, og vi tar røtten kunne være æren og takksom for det. Vi prekva at fortsette vid at bytje vågjere at en arv og sette høymål, så kunne vi negv. Så god tid. En vi hjerteligt lukko og god etne av livsleitikere. Minst til å sikte høgt, at takke det gå vi, og at vi da finner arven for forsvedre noe at bære. Takk for det. Ja, stor takk for det, Helena. En uvikjande røva. Nå skulle vi lykke høre sin tonelage. Det har vi Hans Andreas Jakobsen, som fører framfører Tveile. God morgen, Samuel. Først hadde jeg burde begynne vi har sagt hjertelig at lukke. Det er noe som sitter om jeg finner prekk ved det. Det er mega cool. Og sommar er en fantastisk tog her i Simman. Folk får prekk, folk får sommerferie, og Simman hurra for atter, og større hurra for opp. Ja, det er veldig spennende det her da. Jeg var spennende Tveile, og første leie etter Dreimeren, og til jeg har skrevet leie, og så har jeg finnet jobb fra han kjøpt Kolsløy til åren. Jeg har måneder på vei, til at jeg damer øyla vel og bruker. Så jeg gjør sånne grimasser og suttjen sneter ut, så jeg tror at det er sånn lille hål i jeg bare. Og skjedde det alltid fast. Ta vi bruker det. Så vi skal fokusere på det. Etter Dreimeren.
Livet ännu i drömmen om som mitt liv då ögna fer ta vid åt och lötona och kärlöjtjen vär åkara högast du och i mörderst moj i brottat ur här allt var bara så som det nu var jag känner som ett dröm ta du erst mer när det var dacht av det jag så nu och vi dott och heimen bära i och du Anchi som tävär ta Tä som vär färre nu Mäler hon tung rött och i mär Åh Emma nu släppat här Högast du och i mörderst moj i brottat ur här allt var bara så som det nu var det känns som ett dröm ta du erst mer när det var dacht av det jag så nu och vi dott och kon bära i och du men nu och man släppa det men nu här och i fri allt var bara så som det nu var det känns som ett dröm ta du erst mer när det var dacht av det jag så nu och vi dott och heimen bära i och du allt var bara så som det nu var det känns som ett dröm ta du erst mer när det var dacht av det jag så nu och vi dott och heimen bära i och du Tusen takk for det. Jeg røkte ikke øynene før, snakker også om det.
Det 17 läge att läsa som heter Under min hu. Det är inte sommarsanker, men det nämner sommaren när jag färnar vid sanchen. Så. Och ja, så jag hoppas att jag får ett fantastiskt sommar och bästa ätten vi ötlånst i förhåll till vi. Skurchen out her we are non chame we lika merot duipe we moine sa ta bastu släppt i kvita loin söjnasta sommar du värst moin och i moin och nakron rennor du nu är du under moine röd läse växtur netor med ein så tu pilchi deia hu ta värst du släppt i kvita lön söjnasta sommar du värst moin och i moin och nakron rennor du nu är du under moine hu ta värst du släppt i kvita lön söjnasta sommar du värst moin och i moin och nakron rennor du nu är du under moine ta värst du släppt i kvita lön söjnasta sommar du värst moin och i moin och nakron rennor du nu är du under moine hu ta värst du släppt i kvita lön söjnasta sommar du värst moin och i moin och nakron rennor du nu är du under moine hu nu är du under moine hu
Nu erst du under mine hu. Nu erst du under mine hu. Tusen takk for det. Ja, vi får lykke rota teknikken på styr, og for å gjøre. Tusen takk for det, Andreas. Jeg helt med høyre, synes jeg, bare Bob Dylan og Ivor i tonleis nå. Jeg vet ikke hvordan tid høtta. Veldig spennende. Ja. Ja, så vi kommet til neste røvene, og til dere gestarrøva. Og vi glad for at Evi Jakobsen, forskjører i bedre samtalen, vil holde denne gestarrøva for dere alle. Så gjør så vel, Evi. Gå tid öll som får prekver i det. Hjertelig til lukk og vi utbyggvingsene. Hjertelig til tukk og til tikkun öll avværende, til fråskaparsetre. Hjert lukken öll som virker her i førska samfunnet. Sambarskanningen kommer til anna OECD, Heimsbanken og rådgjøringa fyrtøkene Frontier Economics, så gjør han uiløva i utbyggving og gretching hakre boskaparlitt avkast enn han uiløva i parstabrøv eller under kapitalgrunda virusbrøv. Som stjåre i futjarsamtalen og betre, har flest allar avgjører å tikna grunda av boskaparlitt avkast, tog det mer frakt å få heirene siden i klar til tykkere prikkvanda. Vi skulle ikke kjøye så lengt kring om i heimen og det, eller atter og togene, for å få eie av samsværet mellom utbyggingsstøye og samfunnslige menneskene. Just tog var det tøtninger mye sti, og ble tidsen for trusjøren sjøene, da fråskaparsetter førje var sett av stå. Jeg var lest rist i onker og høtte noen ta. Således det alltid til underbrot opp ur nødgjøn. Men alle samfunnet og alle tøyer har bruk for slåere, som tårer å teka ned og stiene inn i fremtøyene. Vi nødgjøst og vitane, og utan alskens bindingar og fordomar. Nå, og i 2025, tid om lei 170 som har tidlig prekv som slåere. Tid har feskast og iblåstren. Tid kommer vi nødgjøst og tonken, hoskåten og hovfløye ut av arbeidsplass som kanskje har trobult ved at endrehoksa til som ena for rikka i så vel. Det områdende at tid nøyta høve å bruka tikkara vitan. At tid har dirvet til å låttekke i kjærkjen om å finne løsner, at de bjør at de kom fram å fremja der i verste. Det således vi flyter oss sjølve, som einstaklingar, som stærplass og som land. Gå tid ødel som får prekver i det. Du kan ikke sette brikkene i loven og sammen vi hittar fram etter, men bare vi hittar atretter. Nekka således sier stoneren av Apple Steve Jobs einafer. Og således det. Prekve en brikkor. En av dem helt store, og her til ta nødjaste og tikkere løslei. Målet tid har arbeidt vi farne og årene verer i det til likelent til en kommende starslei. Jeg atler selv å lese mål og budskap eller sprøk som utbyggvingen kalles. Det enda vi at jeg får lese støttfrøye og budskap. Jeg skifter mål om vi støttfrøye, og det skulle vise seg å være avgjørende for det som jeg gjør i det.
men det hugsa ikke ta. Etter lokna utbygging har vi fyllt en lei, som min utbygging leier lunnar under. Fra oppgave til oppgave, fra avbjøring til avbjøring. Jeg har tidsi av de mulighetene som kommet. Leien brøtt, avbjøringene blir større og arbeidet vi. Det som jeg kjenner mine lei og ivalles leiene til flest okkara, at sjoldan blir det just så vidt atla av okkon og umynda av okkon. Vi teka ett sti av gensjen, utan å vita hver leien ber. Som Mario Siska så vekker sier det i sannsjonen atter til gjørerna. Ett sti av gensjen helt og endalet. Helt og endalet, her og nå. At heva begge beinene av gjørene, at heva tål til å teka ett sti av gensjen, tøtningar mykje. At heva dirve til å bruka sine førleikar og i støvene man ui, og hukkboren at teka av dem og møvleikon og tar ræfyllt der koma. Så må nå brikkane nok tekna en meningsfulla løsmynd, så hver som årene legges av træt. Gå og prøvtekar. Til sommer. Sommer i førjene godt og livande, og sommer i umyndar stegi, her tid det i løvene just nu. Nætrene ljøsar, studenter hikkvinner setter dam av bojarmyndene og i Geranstenon, tonleikarfestivaler fylla vikeskiftene, og utrettarkappingar allsins leie færa fram, begge her heima og utanlands. Kapprøren okkar tjauarudrott, og han kjenner sommar. Flere av okkon hava ivalist sitte vi åraner, eller hava fyllt onkerne okkar nærmast som hava kastat sin alska tjauarudrotten. Ur honom spretter hotekje at hava gått årale. Ei under ui at hette blivit eina kjentast og metaforen og førska malen. Tog altså mengan hatt til å hava gått avritt i kapprørabaten ein spegelsmynd av tog som krevst av okkon ødlom. At hava gått årale mittelen anna at hosane seg om å rekva og i takt. Det mestjer eisni å seta av samståndes, at gjøre det man kan og legge krefter i. Men vi må samståndes lusta etter rørskvinnen eller mannen med en avleikar. Godt årale kommer ikke av seg sjølven og i baten, men best om vi eisene tårer at ettermeta. Seta åra hva det ikke gikk vel, ta urslitet ikke ble som atla. Eller seta åra hva etnæs til fullnar, ta urslitene og gå. Slutje førleikar og godverder, og i ødlån løsens vidskiften, eisen i arbeidsmarknaden. At læra seg sjølvan å kjenne, vira sin i ekne mørsk, og vi flyt okk. At være ærlig med utverksteimer som vi samstarver vi, og at gjøre til vi mekna, og i tog støvo vi der og i. Og i det feirer vi prekve, som flyter fleste tykkere og nærre tykkere yrkeslei. Hette et av de helt store stiene vi teker. En av de store brikkene som just nå ta nødjaste til tykken. Hver en tid færre for togene av vise, men jeg løyver med å komme vi 3 moraven. Bjøde tykken fram, og bruker tykkere vita. Lære av tykkere mistykken, og være ikke bensjen fra fire av siden fra tykkere mørskene. Strempe etter du gå og aralene, og tætje ett sti av gensjen. Ett sti av gensjen, til det helt og endaligt, her og nå. En ena for hjertelig til lukko, godt sommer og blodjan byr at tykkere løsleg. Takk for. Ja, stor takk for det, vi. Ja, vi er nå kommet til det mest hatøyelige i det, nemlig selve prekvhandene. Og vi skulle lykke hava 4 skipene her, og bor skal inn, og bor skal ut. Så hvis det lykke bare ymer, får lykke flott. Yes. Sånn yes.
Ja. Så det vi får gjøre at for å be til å nødt om å komme opp i balkon. Vi tar en delt, eller som vi kallar det, fakultet, i send. Og vi får at røyne få ting opphentet i rette rekkefølge, så at vi leser navnet, så er det han som stender i reisene i stedet her. Vi får at reisene at få han over dekanen, eller hva dekan av deltene, at gjøre til prekve, til så det så sett som det stender i reisene, så er det dekaneren, som er arbeidende av utbyggingen av deltene, eller fakulteten. Og jeg sier ikke om det er snitt til lukken selv. Men la meg lykke si 2 år om Tikkonøll. Tid 140 i alt, som har steg prekv, og omlai 144 i det, noen av forfall. 126 har steg bachelorprekv, 35 har steg masterprekv, 1 steg PhD-prekv, og 8 har steg underprekv, tjanam og diplom. Ja. Og så får jeg da börja, og vi tar så løs at Rand var her for å lese navn opp. Jeg får lykke at styrer slegets gang, som man sier. Vi får börja vi søve- og samfunnsdeltene for å börja Erika Heifield, om han kom opp her. Hun får handa prekve. Så jeg vil stille meg her, så løs. Og det vi får gjøre først at börja de som har steg bachelor-prekv, og det vil si bachelor i søve, bachelor i politikk i omsitting, bachelor i samfunnsvisendom, bachelor i stjøtmalerfrøye, og bachelor i boskapafrøye og virkelighetsfrøye. Vi har tikket ødel om å komme opp her og stille deg når rett kjent av det. Takk for det. Ja, hva er det tid? Hva er det tid? Ja, vi begynner vi bachelor i søve. Er det klar? Bachelor i Søve, Ja. Katrin, Jakoba Erlandsdøtter. Så du kan lære prosedurene, så til få prekve, nei, oppe i listen der, få prekve fra Erika, så kommer vi ut munn og ikke eisen til lukke, og vi klapper til sust. Annars blir det lydsint strave for hendene, ikke nøyd? Så til øtter kommer opp, øtter finner prekve, og standa så få inn her, så klapper vi det. Ja. Ja, så det er bachelor i politikk og omsitting, Rane, Krett og Borg. Så det er bachelor i samfunnsvisendom, Bara Brynleifsdøtter Berg. Linna Reinerst Simonsen. Ikke møtt? Ok. Peter Veie Simonsen. Så det er bachelor i stedmalerfrøye, René Karbæk Rasmussen. Så det er bachelor i boskaperfrøye og virkelighetsfrøye, Andrea Lygia Popescu. Andreas Solmunde Elter. Heldig som heter. Nei. Hannes Mikkelsen. Bare stille deg ned her. Helena Fruja Molke Hansen. Katrin Holm Poulsen. Ja, lukke. Paul Christian Solskjær. One Vilmarsson Højgaard. Heromframt har vi Hese Eisne Steie Brekv, bachelor i Søve, Mathias Jakobsson Olsen, bachelor i samfunnsvisendom, Borghild Trønderdøtter og Ei Reinsdøtter Fredriksberg, og bachelor i Løgfrøye, Ei Frøy Djurus og Ranva Dam i Bajanstov. Og så klapper vi. Så klapper vi. Ja.
Takk for det. Du må gjerne sette deg natt. Ja, vi skulle lukka læra mannagångna, så de kom upp här och så gänga så det längt om handa vin som möjligt, annars blir det nog jag syns tar vi få det stora halten, ja. Yes. Vi skulle göra besök och samfällstaltene, och nu är det de som har steg i masterpreg, tjanom ett diplom, och jag läser upp uppbyggningarna. Master i Leslie och Skipan, diplom i Leslie och Skipan, master i Løgfrøye, master i Søve, master i politikk og omsitting, master i samfunnsvisdom og tjanam i samfunnsvisdom. Lika arm för gångt. Så det är två bilar som må flyttas på ena vägen. Där har nummerplattorna BV 504 och HV 815. Hur så var det när jag säger att det må flyttas på ena vägen? Så får det gångt. Så var det master i Laslo och Kipan. Björkrui Ludvig. Dania Niklasen. Magnar Kare Vank. Marsten Karl Olsen. Selma Davidsen. Så det är diplompräck i Laslo och Kipan och Justinsen. Master i Løgfrøye, Jimmy Jönsson. Master i Søvo, Peter Ottmarsson Berg. Sune Antonisen. Master i politikk og oppsidning, Annika Klakstein Johansen. Så det er master i samfunnsvisdom, Louv Kristiansen. Og Rune Jonsson Johansen. Omfram til hese, hese logiprekk ved master i Laslo Kipan, Peter Marsten Hansen, Egil Abø, Helga Foldbo, Kristianna Vinnidøtter, Morstan Zakariasen, og i master i Løgfrøye, Hjørdis Gård Leiledøtter, og i master i Søvo, Birgitta Matras Petersen, master i politikk og omsidning, Cecilie Bjerregård Kokk, og Siri Leifstøtter, og tjanam i samfunnsvisdom, Dorita Lammauge Johansdøtter, og Randi Kulberg. Så klappar vi. Så klappar vi. Ja, så vi kommet til førjamålsdaltene, og vi får at heira teg som finner bachelorpreg i listalinn arbeid, master i føreskånd, og diplomebygging av masterstid i føreskånd som annan val. Og for å be Sækers Hansen, være det kan at daltene kom opp, at gjøre pregene. Og gjør så vel et litt. Ja, vi begynner ved bachelor i listalinn arbeid. Dorita Midjord. Konnerskopen. Ranva Haldesardøtter Glerfoss. Master i føreskånd. Barur Skårheim Godsen. Heldersmøtter. Nei. Edna Johansen Steinberg. Nancy Sonadøtter. Rekol Uigernon. Så det er Rekol Sjurødøtter Frisberg, men han sa ikke at det var helt der, nei. One Johansen.
Så ett diplomprekv i masterstid av føreskon som annemal, Kristina Jensen. Men heller ikke. Her omframt har Rebecca Petersen steg bachelorprekv i føreskon. Masterprekv i føreskon har Kristfri Tiril og Trygve Danielsen steg, og tjanam i føreskon har Esther Margret Petersen steg. Så klapper vi. Och det måste gärna stanna sig långt, men det är okej. Ja, så kommer vi till något av sin större halt nu. Namnsvisendadalten. Och vi får börja vid Ötlund folkhögskolelärare nu. Och jag får börja kalpane om att komma upp efter och handa präckna. Jag vet inte, Emma. Extra fast att. Ja. Alicia Maria Villanueva Eliasen. Anfria Helga døtter Kjøtna. Annika Klein. Annika Sveinsdøtter Thomasen. Barur Arena, tror jeg. Dania Jonas døtter Lava. David Nattestad. Davor Simonsen. Dorita Mikkelsen. Edna Langgaard. Edna Maria Debes. Eir Polstetter. Esmar Austein Poulsen. Eva Maria Justinesen. Femja Mene Jakobsen. Gorun Sølja Jakobsen. Gunnar Kristiansen. Hansa Trøndarjek. Helena Catherine Johansen. Ja, och tack för det. Høgne Jekvansson Kanneberg. Jakob Sofusson. Jan Ingasson Hansen. Jekvan Jakob Thomsen. Julian Mikkelsen. Laila Nesamar Berensen. May-Britt Olsen. Ragnhild Petersdøtter Kjerpo. Hon er ikke med. Nei. Ranva Arnadøtter. Rosa Rekvadøtter Simonsen. Sigrun Hammer. Siri Asild Clemensen. Vagnur Kjerbæk Nilsson.
Valborg Tindarskær Jakobsen. Det er akkurat plass. Ja. Heromfra har vi Berit Solmai Gregersen Olsen, Jekvan Eirikur Olsen og Silja Johannesen eisen seg prekk som folkeskolelærer. Vi klapper av. Takk for det. Ja, og vi talte fram ved nomsvisen til deltene, og for å høre alt det som den nomsfrøyngar, jeg finner ikke, den bachelorer i nomsfrøy. Og gjør så vel. Anna Kristina Thomasen. Ja, ok. Arntils Johansdøtter. Beinta Dam. Jonvør Videre Olsen. Ketty Andrea Hense Winter. Lena Jonsdøtter Hansen. Linda Johansen. Marion Underklette. Matilda Peterstøtter. Olga Maria Duimon Moore. Olivia A. Bjargardøtter. Randi Hansen. Jan Frui Hansen. Rebecca Lydersen. Sara Reinager Johansen. Sunhild Hjalt Jakobsen. Så stendte Sunva Vattstallais her, men hun ser ikke ut til å være her. Nei. Heromfra har vi Annika Reinerst Jakobsen, Jekvan Johansen, Karina Dahl Jakobsen og Luiv Arke Johannesen Eisensteg Prikk som nomsfrøyngar. Og vi klapper. Thank you. Ja, så vi kommet til deltene for helse- og sjukerøktervisende. Og jeg får be dekan Magna Måre må komme opp. Og jeg får be handa nål til alle som får prekk i sjukerøkterfrøye. Så jeg får be til alle i bachelorer og sjukerøkterfrøye må komme opp her. Annika Berg Høy. Kom bare fram. Annika Ragnar Kristiansen.
Atima Feodora Abbe Olsen. Hon har ikke møtt. Nei. Bjørg Rasmussen. Ellie Justinsen. Frydger Høgnadøtter Sørensen. Guri Pettersson Eiriksfoss. Gunn Heraldsdøtter Persson. Heidi Dam Jakobsen. Ingrid Jekvansdøtter. Jastrid Gulbein Augustinsen. Johanna Lutzen Glerfoss. Jona Polstøtter Jakobsen. Jonna Paula Døtter Olsen. Kitty Mai Ellefsen. Kristina Hågård Bergstøtter. Lydia Asmi. Ronja Karen Veie. Sara Paulstøtter Slattanes. Sara Ripley. Sarita Reinert Hermansen. Sissal Visand og Thomsen. Svanna Fries Kjær. Svanna Virgarstøtter Floaberg. Og 3 Darjanti Dam. Heromfram til Kristina Marstensdøtter Strøm, eisende steget prekv som sjukrøkterfrenger. Vi har klappat. Det har Tack för det. Ja, vi talte fram, vi talte for helse- og sjukrøtt og visende.
Nu er det de som har steg masterpreg, og de som har steg masterpreg i folkehelse og i helsevisendom. Så innanlig kommer opp her. Solfri Amanda Skåradal. Elin Sofia Olsen. Sarita Westerdal Westertun. Susanna Danielsen. Atra Taimon hever Gunnbjørg Leila Fosdal Gottesen, Carla Arivalo Martin og Selma Margareta Thomsen, og jeg synes det er prekk i helsehuset. Ja, vi klapper av. Takk for det. Ja, og vi nå kommer til søste deltene. Jeg får be Peter Freer fra Nottusen-deltene gå opp og hente prekk. Just let me know if you're Peter, han dog ikke vel først den, så vi går på sted. Men vi får be ødel av Nottusen-deltene. Jeg må gå på 8, vi har en som finner PD-prekk, det tar vi for seg. En av de ødel som vi får be å komme opp her. Bachelorer i KT Verskrøye, diplom i KT Verskrøye, bachelor i Løvskrøye, bachelor i maskinfrøye, bachelor i Møyla Lutsvisende og bachelor i Verkskrøye. Gjørs vel. Vi börjar vid bachelor i gateverksfria. Bjarske Fråasson och i Ejanstål. Harriet Felicia Reistad Dam. Hjalte Petersen. Leivor Olsen. Martin Sirkowski. Ragnar Kjærbeck Danielsen. Rane Høgnason Hansen. Ikke møtt her. Så er det Salomon Vådal Johansen. Fra diplom i kateverskfrie, Eirikur Biskostø. Ingmar Berg Mikkelsen. Bachelor i Løvfrøye, Anja Heraldsdøtter Jensen. Bjarne Lisberg. Bjørst Unnurstå. Bachelor i maskinfrøye, Mats Andreas Poulsen. Bachelor i Møyla Luvisvisendon, Eimi Gudmundsdøtter Justinsen. Jon Selmar Siversen. Jonita Aplegv. Melanie Mellemgård. Rudi Danielsen. Susanna Nikolaisen. Så er det bachelor i verskfrøye, Hannes Ritter. Reien Danielsen.
og Ruth Hjelm Gregersen. Omfram tese hever Johan Nånskerdam, logiprekk bachelor i verskfrøye, og Tjanam i støttfrøye hever Theodoras Kappnas eisenstegprekk. Vi klapper. Takk for det. Ja, og den siste vi får feire det til en som finner PhD-prekk i løvfrøye. Så hun kommer her. Og til det kan jeg kanskje si, Solva Jakobsen. That's fantastic. Really hard. Helt lukket. Og vi kan klappe på en av vi. Ja, hatt det var hattøyerløten, og vi får at rundan av vi er noen felaks sanje til skulle haft han tjatekon, blant i Eber Vimer, om skola godt. Og jeg finner vite anker for at Sinja 4, så det er ikke, og det er ikke jeg. Ja, yes. Reis deg opp, det er gjør så vel, reis deg opp, så får lykke. Yes. Takk for det. Og til kunnast bare standard vi får nå å si takk for det, Samuel. Vi tar arbeid utenfor for at det var be til kunnat som har finnet prek må være blod her. Skulle ta en mynd. Men takk, Samuel, og vi suttjast utenfor. Takk for det.
says are gone. Let